Yeah. Gikk fra 3 år på skolen til 6 år i Aftenposten. Puff. Yeah. Det ikke victory lap ennå. Har ikke engang rørt senga. Gått rundt og følt på shit som de ikke har hørt ennå. Ikke tro vi tar noe pause i game, har ikke blitt kjørt ennå. Vært rundt i miljøet, jeg har sett gutta strørspenna. Og mistet natt og søvn igjen, gjeld jeg har aldri sett i livet her end well. Desperation som jeg har kjent selv, bygd med å miste det. Jeg mistet en venn selv, så jeg prøver å ta avstand. Yeah. Vil du være på Spellemann eller på gata? Vi var alle ensom dagen etter starta. But at a point kan ikke kassa bli så kassa. For noen munner kan ikke bli mata. Og noen seier det fører til hat. Men du kan vedde på at alle prater lavt da. Yeah. Årets mixtape under beltet. Something wasn't right, så jeg bare dukket rett til venstre. Husker da jeg trodde hele livet var en jente. Før helter jeg så opp til bete mennesker jeg kjente. Og visa kortet pleide å representere lengsel. Men nå blir kortet brukt i barn helt til stedet stenger. Gamle venner ringer opp, hva er det de forventer? Møter folk fra VGS, de har ikke kjennskap til meg lenger. Har en tett sirkel, den blir bare tettere. Å komme opp gjør egentlig ingenting lettere. Det er bare nye greier man må leve med. Og nesten ingen andre skjønner shitten som du stresser med. Men ei, hvorfor skal de relatere? Jeg trenger en ferie, there's more to life than bender. Og intervju på P3. Alt jeg noensinne sa i sanger jeg har ment. Jeg tenkte trukket på suksessen. Selv om alle sammen ser det. Om de ler av meg, jeg ler med. Det er lettest vik fra null crowd til å pack shit. Om jeg begynner å gå bad shit. Trodde jeg var stuck på bomben. Vi er up now, kall det catfish. Røyker på noen catpiss. Pluggen alltid active. Hadde sovet ille igjen i glørne. Men vi fikk det til å brenne med noen matchsticks. For alt jeg vil i livet er å make it out this rap shit. Norges beste rapper. Og jeg er godt på vei. Så det kommer sånn 1, 2, 3, hold in. Vi skal tjene 4, 5, 6, 7 mil. Ikke tror jeg kom deg, ho. Hvordan skal jeg tråkke feil nå? Slapp en klasse, kommer 1, 2, 3 minst til. Sitter på sånn 4, 5, 6 hits til. Ikke tror jeg kom deg, ho. Hvordan skal jeg tråkke feil nå? Oh.